Mitt navn Rolf Stavne, og jeg driver Galleri Fine Art her på Kjonen. Kjære Nerdrum, kjære alle sammen. Det en stor ære for meg og Fine Art å kunne ønske velkommen til avdukingen av Odd Nerdrums maleri Tre menn i en båt. For anledningen så vi samlet her og ikke i vårt galleri der borte, fordi fysiske begrensninger umuliggjorde det. I 20 år har jeg hatt en stor fascinasjon for fenomenet Odd Nerdrum. Denne fascinasjonen vokser for hvert år som går, og vi i Fine Art føler oss utrolig privilegiert som har fått følge en av Norges mest markante malere gjennom så lang tid. Vi har vært så heldige å få lov til å reise med Nerdrum gjennom hele Europa i artikkelserien Mestermøter i magasinet Kunst, som Fine Art også gir ut. I over 20 år siden jeg etablerte Fine Art i 2000, har jeg hatt en drøm om å gi Oslo og Norge en stor maleriutstilling med Nerdrum. Det derfor en spesielt stor dag for oss i Fine Art å kunne stå her i dag og bekrefte at vi åpner en stor maleriutstilling med Nerdrum 10. mars neste år. Tusen takk. Den siste store maleriutstillingen med Nerdrum fant sted i 1998 på Astrofernimuseet. Jeg ønsker dere alle hjertelig velkommen til den utstillingen. Jeg tror det blir den best besøkte utstillingen i Norge til neste år. Da gjenstår det bare for meg å takke Nerdrum for at vi har fått lov til å avduke dette maleriet i dag. Og med det så gir jeg ordet til deg, Odd. Så, ja, det var veldig hyggelig, Rolf, og jeg må jo si at du har holdt ut med meg på en merkverdig måte, nærmest pragmatisk, det vil si mine følelsesutbrudd og den slags ting har liksom litt å si, fordi du er nøktern og til stede som menneske og ingen typisk gallerist. Gallerister er jo som kjent en slags form for snikpoetiske mennesker. Og hvis det en som ikke er snikpoetisk, så er det Rolf. Så skal jeg komme med litt alvorlige ting her. Fordi det mener jeg er veldig svært viktig egentlig. Og det er følgende. Det er en religion som har overtatt verden for første gang. Det vil si for første gang erobret hele verden. Kristendommen klarte det ikke. I alle fall klarte den bare litt, men ikke hele verden. Og ei heller har kommunismen greid å erobre hele verden. Det ble små områder av verden de vant, men de vant ikke hele verden. Det var egentlig tyskerne, de som tapte krigen, men vant freden. Bauhaus og senere Frankfurt-skolen har hatt hovedrollen i kampen mot den klassiske dannelse. Og de fleste i dag har en svak erindring om den baktalte fortiden, og universitetene er blendet av propaganda. Hegel, filosofen, den tyske filosof, hadde en enorm resepsjon på midten av 1800-tallet. Han var fullt klar med sin lineære oppfatning, som alltid har stått i konflikt med det sirkulære, det greske. Hegel har forakt for den greske kroppsoppfatningen og mente at den romantiske kunst skulle fjerne seg fra den stinkende kroppen og at ånden skulle klare seg med seg selv. I dag kalles dette modernisme, eller rettere hvit primitivisme. Beklager at jeg litt forkjølt, men det går vel bra.
en slags sopp, og det finnes ikke noe så hvitt, så hvitt, så hvitt som denne soppen har bredt seg over hele verden, ganske stille, ofte i smug. Arkitekter, kunsthistorikere og investorer er selve kjernen i denne hvite soppens forgreninger. Stillheten er i alle museer. Hvite bilder på hvite vegger, hvitt som toalettskålen. Hvitet eksisterer ikke i naturen. Det er alltid litt natur i hvitheten. Den hvite soppen har spredt seg over store arealer uten grenser. Og den europeiske kultur skal avsluttes i hvit stillhet. Men det klassiske Det europeiske kultur skal avsluttes i hvit stillhet. Men det klassiske er oss selv. Alt det beste ved oss kommer fra Grekenland. Fra logos til transgender. De fleste vet ikke at grekerne var friere enn hva europeerne er i dag. For 50 år siden var det en skam å være homofil. I dag er det en skam å være klassisk maler. Ting forandrer seg, fordommen må finne nye ofre. Og den norske staten følger villig med uten å forstå at den gjør et stort mistak. Takk. Ja, men det var en veldig god innledning til min tale, egentlig. Hei, alle sammen. Jeg er sønnen av Odd Nerdrum, og ikke minst elev av Odd Nerdrum, så jeg lærer meg faget. Jeg er foreløpig en relativt, ikke alt for dårlig portrettmaler. Har begynt på noen komposisjoner, men jeg lærer stadig, og det er en glede å gå inn i et fag som dette, fordi det er så mye rom for å bli flinkere, eller potensielt dårligere da, hvis det skulle skje. Men i dag har jeg fått den store æren å få lov å avduke dette verket, og det er jeg meget beæret over, både på Odd sin del og for galleriet. Så jeg skal dra i den flotte dusken der om litt, men først så hadde jeg lyst til å si et par ord. Nå har Odd allerede sagt mye fint og historisk, så dette blir overflødisk, men dette er i alle fall slik jeg ser på situasjonen i dag, og slik jeg ser på min far som maler. Og det jeg skal begynne med å snakke om, det er en bok som har betydd veldig mye for meg, og veldig mye for mange menneskers liv, som ble skrevet for snart 90 år siden. Det er en bok som heter Brave New World av Aldous Huxley. Hvis noen av dere har lest den, hvis ikke, så dra på litteraturhuset etterpå og kjøp den. Fordi den boken beskriver hvordan verden er blitt i dag. Det er jo å se på en, så man kan se på det som en advarsel, eller man kan se på det som en rett og slett en beretning om hva som kommer til å skje. Det handler om et fremtidig samfunn som er overutviklet i form av teknologi, og dermed som konsekvens underutviklet emosjonelt. Man har fått det til et perfekt samfunn hvor alle behov dekkes hele tiden. Ikke bare behov for mat og vann, men også seksuelle behov og nærhet. Alle fysiske behov er dekket. Hva mangler da i et slikt samfunn? Alle er tilfreds. Så har det seg slik i boken at det finnes et sted utenfor denne verden som ikke er blitt modernisert. Og der drar de på ferie. Det er litt sånn som nordmenn som drar på sydentur i dag. Fordi man vil gjerne smake på et litt mer, kanskje, ekte liv.
Og da kommer jo det interessante vendepunktet i boken. Og det er at de finner ut at en kvinne fra denne moderne verden ble mistet i dette reservoaret, der hvor disse villmennene bor. Hun gikk seg vill for 20 år siden eller noe sånt, og har måttet leve der med sin sønn. Og sønnen har bare fått oppleve denne ville verdenen. Og det som skjer er jo at de blir plukket opp og hentet tilbake til den moderne verden. Hun tar overdose umiddelbart på dette stoffet alle tar, Soma. Mens sønnen hennes, som ikke kjenner til den verden, han gjør naturligvis ikke det. Og det er dette krasjet mellom denne villmannen og den moderne verden som er så interessant i boken. For det som skjer, som Aldous Huxley gjør i sin bok, er at villmannen i møte med dette moderne mennesket, rollene snur seg om. Villmannen siterer Shakespeare. Villmannen vil gjerne ha dannede former når han konverserer. Villmannen vil gjerne bli kjent med et menneske før han ligger med dem. Og så har du det moderne mennesket da, som lever i en virkelighet med teknologi, firkantede vegger overalt. Men livsførselen til det moderne mennesket, det er jo bare å spise når de vil, ligge rundt når de vil. Alt er bare korte lyster. Alt er overfladiskhet. Livet deres er meningsløst. Villmannen, som går i slitne klær, som ikke vet hvordan man bruker et moderne apparat, han er den siviliserte. Og da er jeg kommet frem til mitt poeng, at i norsk kulturliv så er Odd Nerdrum villmannen. Du har et sterilt kulturliv med bred ideologisk enighet. Og så kommer Odd Nerdrum og gjenintroduserer poesien. Og jeg husker at det var en kritiker på 90-tallet som kritiserte Odd Nerdrum. Fordi altså, Odd Nerdrum, min far, er jo ikke bare en villmann i metaforisk forstand. Han maler jo bokstavlig talt ville menn. Menn og kvinner ute i et vilt landskap. Og det var en kritiker på 90-tallet, eller kanskje 80-tallet, som mente at Odd var en sivilisasjonsfornekter, eller kanskje til og med en sivilisasjonsbedrager. Og jeg tenker motsatt. Jeg tenker at det Odd Nerdrum gjør er at han kommer inn og gjenintroduserer de siviliserte menneskene. Han tar dem ut av samtiden, plasserer dem inn i et goldt landskap og plasserer mennesket i sentrum. Fordi det å være sivilisert er ikke å være et moderne menneske og bruke moderne klær, moderne virkemidler, moderne maskiner. Å være sivilisert, det er en væremåte. Å være sivilisert betyr å tillegge livet noe ekstra. Det betyr å erkjenne at livet alene, fysisk sett, er fattig. Og vi må forbedre det gjennom våre handlinger. Så i hans malerier, hvor han viser frem en kvinne som gir melk til en døende mann fra sitt bryst, det er en sivilisert handling. Det kalles Roman charity på engelsk. Men altså, dette er jo ikke noe nytt. Hvis du ser på malerihistorien, så har det skjedd flere ganger. Og jeg mener jo da at Odd ikke er en sivilisasjonsfornekter, men han er en klassisk helt. Som Joseph Campbell skriver i Heltens tusen ansikter, at en generasjon eller et samfunn har glemt noe, og da legger de til rette for at helten kan komme. De har glemt noe viktig, helten kommer, og for at han skal bli helt, så må det moderne mennesket i ham dø, og det evige gjenfødes. Så en helt kommer inn i en forkrøplet samtid og bringer evigheten inn i den. Og påminner mennesker om noe de har glemt. Hvis du ser på malerihistorien, så alle de store malere har gjort dette. Caravaggio, da han kom, så var de fleste malere i Italien, var Rafael-inspirerte, malte med blærete farger og usannsynlige motiver med engler.
Og så kommer Caravaggio og tar det ned til jorden igjen. Han minner dem på at vi lever i en virkelighet. Og han blir kritisert av sine samtidige for å male efter modeller. Senere har du Rembrandt, som blir kritisert av sine samtidige for et for dramatisk lys, for effektfullt lys, for dramatiske ansikter. Og så i relativt nyere tid i Norge har du Edvard Munch, som med sitt maleri Det syke barn, som ble stilt ut på Høstutstillingen, var det 1886 eller 87, som da i et landskap, et malerilandskap preget av relativt vulgær naturalisme, bringer inn det maleriske formspråket igjen, litt sånn som Rembrandt gjorde noen århundre før han. Men for å komme til konklusjonen her, altså. Dette bildet til Munch, som ble kalt av noen kritikere for dritt, men altså ikke en side, det var noen kritikere som likte det. Noen år efterpå, for å få et stipend, så malte han maleriet om igjen i denne vulgære, naturalistiske stilen. Han tilpasset seg. Han fikk stipendet, dro til Paris, og utviklingen hans som maler siden var ikke helt den store. Dette her har ikke Odd Nerdrum gjort. Odd Nerdrum har ikke tilpasset seg. Han har stått på de prinsippene han har introdusert. Han er kulturens store helt i vår tid. Det syke barn, det ble godkjent på Høstutstillingen. Det ble akseptert. For selv om det var mislikt, fordi de så dog at det hadde kvaliteter. Dette verket vi skal vise frem i dag, det ble da refusert av Høstutstillingen. Og er det noen som er en sivilisasjonsfornekter, så er det Høstutstillingen. De fritar seg et hvert ansvar, eller de fritar seg retten. De tar seg retten til å ikke forklare hvorfor verk blir akseptert, eller hvorfor verk blir refusert. Og dermed så har de dannet en Are you in or are you out institusjon, hvor de ikke engang behøver å forklare seg. Men dette vil bli Høstutstillingens endelik, fordi det ender jo opp med at de ikke stiller ut de store verken, sånn som det verket vi skal se i dag. Som jeg husker da min far påbegynte for noen år tilbake, jeg var selv med på å tegne det opp. Så da har jeg egentlig ikke så mye mer annet enn å si at jeg vil gjerne si en ting om maleriet. Og det er at dette er tilsynelatende tre menn i en båt, som er stillestående. En som sitter bakerst med en ryggsekk. Han i midten som stirrer på åren som ligger helt ubrukelig på land ved siden av båten. Og til slutt han helt foran som stirrer ut, og ut i det intet. Og slik jeg ser det, så er denne båten vår sivilisasjon. Tre menn sitter i den, maktesløse. Ikke i form av mangel på et transportmiddel, men kanskje i form av mangel på vilje. Båten er ubevegelig, fordi de ikke har satt den i gang. Jeg håper dere vil nyte verket, slik jeg har nytt det i lang tid før det er blitt stilt ut i dag. Da gjenstår det bare for meg å dra i dusken. Takk.